faktisk på en maskin. 30 grader ullvask, og bruker du lanolin? Lanolin er jo ullfett, og det er jo næringa til ulla. For det er veldig viktig, for at du da fortsetter dette her å rense seg selv sånn som du pleier å gjøre, og i tillegg så holder du materialene myke i år etter år. For den putta skal være like myk i ulla etter 10 år og 15 år, sant? Derfor så bruker vi den. Ta et par sånne pumpetrør i forvaskkammeret, så tar du et par pumpetrør i hovedkammeret, og så tar du det på 30 grader. Og når det er ferdig, så vil du tilbake til deg til det. Da er det ferdig. Det kan du gjøre hver sjette uke, for eksempel. Eller annen måned. Altså, hver sjette til åttende uke kan du gjøre det. Det er litt sånn etter behov, da. Det er det. Det kan du følge litt ofte selv, men ikke noe oftere enn en gang i måneden. Og den på innsida, jeg kan i hvert fall garantere deg en ting, og det er at jeg kommer aldri til å få noe gule svettemerker. Og du kommer aldri til å lukte at det lukter surt av den puta. Hvis det lukter surt av puta di, så vet du hva det er. Det betyr at du har masse fuktighet i puta, og da vokser soppen. Altså soppen florerer i puta, det er derfor den lukta kommer.